Ja, da vi inne her i riggen til det som skal bli kanskje den største, flotteste, rareste, mest spennende, mest romantiske, mest tårevåte og mest hysterisk morsomme forestillingen i Norge noensinne. Dette er riggen, og her er det så mye aluminium, her er det så... Dette her er noe av det mest spektakulære som er sveiset sammen i Norge som teaterrigg. Den går ikke engang inn i de fleste scenehaller i Norge. Vi må spille den i svære idrettssaler. Disse som sitter her, dette er Maria Sand, og hun fniser når hun er på video. Hun spiller Aki. Ja, jenta Aki fra Arktis, som reiser ned sammen med en isbjørntåre. Det høres veldig rart ut, men vi skal få det til. For å møte ham, en bortskjemt datanerd fra Venezia. Og vi har funnet helt riktig fnisete datanerd. Bak meg her sitter Elisabeth, som egentlig har oversikt over alt som skjer. Hvis jeg ikke er venner med henne, så er vi i trøbbel. Da har han virkelig trøbbel. Ja. Hør den stemmen. Den bergenske myndigheten. Her oppe, dette får han penger for. Det er Asgeir Borgermoen. Du kan ikke ødelegge skinnrykk. Vi skal ha deg foran peisen. Dette får han penger for. Dette er sjefen av alle sjefer. Dette er virkeligheten. Her står han bare og leker. Og jeg har fått en ny bestevenn. Jeg har fått en isbjørn. Og nå skal vi flå den. Vi legger den foran peisen på skipet mitt. Ti stille! Ligg i ro. Skal tygge. Og Asgeir tror han spiller isbjørn nå, men i virkeligheten så er det gå vekk. Så er det er han, Anders, som spiller Ice B. Men han er ikke alene. Hjelp! Han er ikke alene, for inne i rumpa på Ice B. Inni her. Nei, ikke dra deg, rumpa! Inni her har vi en hemmelighet. Dette er Tobias. Og han sliter. Se den muskulaturen inni her. Her sover han. Han kommer til å bo inni her til april 2010. Du må si det, jeg må snur det. Her har vi trampolinen oppe i en seng. Vis et trampolintrikk, så Asgeir. Trampolintrikk, det skal du få. Ok, hvilken vil du ha dem? Asgeir er egentlig dritdårlig på trampoliner, så vi har egne folk til å gjøre det. Det verste er at jeg tror trampolina går til helvete på meg. Med hette. Alt for tjukk. Vi skal gjøre han til verdens ondeste mann, så den der «Å, jeg er så snill, Asgeir» image hans. Sjef av alle sjefer, det er over nå. Han kommer til å få, folk kommer til å kaste tomater på han på gata. Se her. Shhh. Bak her foregår det ganske mye spennende. Dette er noen av verdens beste jonglører. Dette er Gisle fra Sverige, det er Florent fra Frankrike, og de jobber sammen i Kanada. Og så har vi en trapezartist, hun er vår lille hemmelighet, Danica. En av verdens flinkeste trapezartister. Han fyren der, han er så kul. Vi møtte han i Las Vegas. Han heter Elon. Og sånn står han hele dagen lang. Han er noe av det tøffeste jeg vet om. Dette her, det er kloa til den farligste krabben i verden. Dette er bare kloa, da kan du tenke deg hvordan krabben ser ut. Her er baksiden på krabben. Er ikke helt ferdig ennå. Den krabben er så forbanna fordi Maria og Peter her borte reiser rundt og forurenser i verden. Denne krabben tar og fanger barna, holder dem i fange og truer dem til å rydde opp. Her oppe ser dere riggen. Den er så avansert at jeg kan ikke forklare det engang. Det er to rigger oppi hverandre som skal stå veldig stabilt på grunn av trapes og så videre. Å få lov å jobbe i dette miljøet med alle disse folka hver eneste dag, det er så moro. Det er julaften og bursdag to ganger i døgnet. Og vi gleder oss så til å komme ut til dere og vise dråpen og ha dere med og gjøre dette til den største teatersuksessen noensinne.